I denne videoen så skal vi regne med målestokk. Og her sånn så ser du en oppgave. Oppgaven lyder som følger. Et fotografi er 21 cm langt og 18,3 cm bredt. Hva blir målene til fotografiet hvis det forminskes eller forstørres til målestokk? A. 1-3 eller B. 3-1. Nå skal jeg bruke litt tid på å løse de oppgavene der. Skal jeg gjøre sånn som dere kjenner til, med en marg. Selvfølgelig skal jeg bruke linjal. A. Målestokk. En til tre. Husker du nå da, til første tallet, det angir hvor stort bildet skal være. Og det bakerste er virkeligheten. Så hvis virkeligheten sier at lengden er 21 cm, og den er, det er 3 cm av det, lik 1 cm på det nye bildet, så vil det bety at jeg trenger å må dele de to målene på 3 for å finne ut hva det nye blir. Så gjør jeg det. Da tar vi L for lengde, lik 21 cm delt på 3. Og hvis du er litt stødig 3-gangen nå, så vet du at det blir 7 cm. Og bredden blir 18,3 cm delt på 3D også. Og igjen, er du litt stødig i 3-gangen, så ser du at 18 ligger i 3-gangen og 3 ligger i 3-gangen. Så her kan du skrive rett ut, og svaret blir 6,1 cm. Det ble litt dårlig komma, men sånn. Og dermed kan man skrive, dette er en tekstoppgave, så den skal ha tekstsvar. For eksempel målene til fotografiet blir 7 ganger 6,1 cm. Og så skal jeg regne B. Og da er forholdet motsatt. Da gjør jeg akkurat det samme. Men i stedet for å dele på 3 nå, for i det forholdet her, så jeg skal bildet være 3 ganger så stort som virkeligheten. Det vil si at jeg må gange de to målene med 3. Så gjør jeg det. Bare skriver opp igjen. Målestokken jeg skal bruke. Nå er det 3-1. Skriv opp L igjen. Den var 21 cm fortsatt. Dette er da virkeligheten det første jeg skriver på. Så ganger jeg med 3 i stedet for å dele på 3 nå. Og 21 ganger 3, det blir 63. Og så centimeter. Bredden var fortsatt 18,3. Den skal jeg også gange med 3. Og siden det ikke er så lett å regne i hodet, så gjør jeg en liten vri her. Og så regner jeg den nedover i stedet. Da starter jeg bakerst, 3 ganger 3. Da skal ikke jeg gå gjennom hele algoritmen med dere. Det er 9, 3 ganger 8. Er 24. 3 ganger 1 er 3, pluss 2 blir 5. Og i oppgaven så er det 1 desimal. 1 desimal. Det vil si at svaret også skal ha 1 desimal. Det gir da at den nye bredden er 54,9 cm. Da kan jeg skrive opp det. Målene til fotografiet
jukse litt. Sekstitre ganger 54,9 centimeter. Legg merke til at jeg får med meg centimeter i svaret. Trenger ikke det bak begge. Det hadde ikke gjort noe, men alle mål kommer frem i centimeter. Husker du sånn hvordan jeg gjorde det? Siden målestokken hele tiden snakker om tre i virkeligheten og en i bildet, eller tre på bildet og en i virkeligheten, så ganger jeg og deler med tre. Jeg bruker forskjellen på størrelsene. Da håper jeg du er klar til å regne noen oppgaver selv. Da ønsker jeg deg lykke til med det.